Jeg tror alle blir litt sånn redd for å forstyrre. Så jeg merker alle liksom stod og holdt litt pusten. Ser greit ut. Og det er en veldig rar reaksjon på det som egentlig er dagligdags her. Men noen klær gjør mer ut av seg enn andre, og det er en av de. Da kjører vi på. Når du er så tett på, er det først at du må ta en skritt tilbake og skjønne, ok, jeg gjør dette nå. Og da må jeg virkelig sånn puste ut, ta det litt med ro, og da se på kjolen, og så skjønner man, ok, men det er kroningskjolen til dronning Maud, og herregud. Helt fantastisk. Den glimmer og glitter. Det er jo jul allerede her. Det er så mange som har meninger om dronning Maud. Og hun beskriver at hun var en veldig genert person. Hun likte ikke oppmerksomhet. Så av og til når jeg ser den kroningskjolen, så tenker jeg at hun virkelig kledde seg opp for å kunne i hvert fall se ut som en dronning, om ikke hun følte seg sånn. Altså, den grunnstoff er jo fantastisk. Det har en bunnvev som er bare hvit silketråd, og på toppen kommer tråder som er virkelig laget av guld, altså guldtråder. Den har en helt vanvittig effekt i alt som er brukt i broderiet. Ja. Ja, ja. Det er jo en bereist kjole, som antageligvis har sitt stoff fra Lyon i Frankrike, broderi fra Silkehuset i Oslo, og skreddersøm fra Vernon i London. Vi vet at den har vært litt på kryss og tvers. Så ble den sendt fra London til Trondheim til kroningen, og så er den jo tatt med til Oslo for å oppbevares på Det Kongelige Slott. Så hadde den et besøk på Kunstindustrimuseet under 2. verdenskrig for å rett og slett gjemme den. Og så ble den gitt i gave til Kunstindustrimuseet som en takk i 1961. Altså, her er jo selve kroningsbildet som var på trykk overalt i 1906. Og da er det jo full kroningsregalia med ringseple, dronningkronen, dronningslepe med hermelin, altså her er det all in. Men her ser man jo brosjen i form av en sløyfe, som var en bryllupsgave. Og, ja, der ser man helt tydelig her de hvor den har blitt plassert. Ja. Ganske utrolig å liksom kunne gå så nærme på et gammelt bilde. Absolutt. Kikker man i denne, så ser man jo fotografen. Ja. Så nærme kommer man. Det er fantastisk å kunne sammenligne. Når nye Nasjonalmuseet nå åpner, så er det et rom som er via kongelig draktsamling, hvor man får møte mellom to dronninger. Våre kuratorer har da prøvd å se på, men hvordan iscenesetter du en dronningrolle? Hvordan bruker du klærne for å synliggjøre din dronningrolle? Så da er det møte mellom dronning Maud og dronning Sonja. Og det mest spektakulære er jo det vi kaller diamantmonterne, formet som diamanter eller prismer. Ja, sånn akkurat. Der kommer dronning Maud sin kroningskjole til å stå, og se på dronning Sonjas signingskjole. Og publikum kan da stå midt mellom de, og få et helt historisk, unikt syn. Det blir helt fenomenalt. Da sier jeg 1, 2, 3. Ja, jeg er i midten.
dette blir en opplevelse for publikum. Stå midt mellom der og se de to kjolene. Ja. Dette er vakkert levert, dere. Så fint! Da er vi ferdige!